Hei, og velkommen til informasjonsmøtet for salgstrinn 2 på Fulldigerøya. Navnet mitt er Aurora Koteng, og jeg er daglig leder i Grilstad Marina. Vi skal egentlig starte med å vise dere en liten film som handler om livet på øya. For Grilstad Marina har over de her årene, siden 2013, når de første flyttet inn, blitt et område som har veldig mye med seg. Vi har en egen båthavn, vi har en restaurant, vi har dagligvare, vi har apotek, blomsterbutikk og ikke minst mange boligområder som har ulike kvaliteter og som til sammen gjør at dette er en veldig fin plass å bo. Det er lett å bo her. Du har alt her, med nærbutikken og nærsenteret, med butikk, apotek, brillebutikk for min del. Det er mange dager jeg kommer hjem fra jobb, så kommer jeg gående i gata her, og så får jeg en styrenfølelse. Du kan dra på sykkeltur eller gå Ladesbyen, nær til Essenstadmarka. Terskelen for min der er jo mye lavere nå. Jeg er jo enig med kona. Jeg bruker det. Det som jeg sa tidligere, vi skal bo her nå til vi ikke klarer å gå trappa lenger, og da får vi finne oss et sted hvor det går heis rett opp og ned til. Ikke veldig mange meter unna. Ikke veldig mange meter unna. Jeg tenkte at jeg skulle fortelle litt om hvem vi er, og litt om Fulldigerøya, og så skal Marius få lov å ta dere gjennom det som kanskje er mest interessant, og det er jo det som kommer for salg nå. Grilstad Marina, det er eid av Koteng Bolig, Jensen & Co. og Sparebank 1. Og vi sitter med en organisasjon på Grilstad Marina. Vi har prosjektledelse selv, så vi er ganske tett på, og veldig engasjert i det vi jobber med. Som dere ser, så ligger det ut på ei øy. Det er Lund Hagem som er reguleringsarkitekt, og det er også Lund Hagem som har stått for det første byggetrinnet, og det byggetrinnet som kommer nå. Vi har ei strand i enden, som dere ser, som også skal ferdigstilles i forbindelse med overlevering av det nye byggetrinnet. Så når dere kommer her i 2024 og har flyttet inn, så skal det være ferdig alt som er ut mot kanalen. Det har vi veldig trua på at blir veldig fint. Som dere ser, så er det delt inn i fire byggetrinn. Byggetrinn 1, her er det flere som allerede har flyttet inn. Det består av ca. 120 enheter. Og så kommer jo byggetrinn 2 nå. Og der er jo innflytting estimert til første halvår i 2024. Og vi tenker at vi går videre til byggetrinn 3 og så til byggetrinn 4. Sånn at i løpet av 7 år så tror vi at vi er helt ferdig på Grilstad Marina. Den øya her vil ha en del offentlig areal. Du vil kunne gå på Ladestien, gå gjennom området ut på stranda, rundt moloen og tilbake igjen på stien. Kanskje stoppe innom Flipper for å kjøpe deg en kaffe. Så det er også en sånn perfekt plass å gå tur og oppholde seg på. Vi er opptatt av utomhusareal, rause areal med høy kvalitet, og også at de skal skjøttes på en god måte, sånn at det er hyggelig å oppholde seg utendørs også. Jeg tenkte jeg skulle vise noen bilder fra det første byggetrinnet. Det er jo ganske likt det som vi legger ut for salg nå. Det som vi synes er veldig bra her, er jo at man har klart å legge byggene ute i kanalen. Og samtidig så har alle leilighetene gode uteplasser under tak. Det kan jo finne på å regne i Trondheim. Og samtidig så er det masse lys og vindusflater. Så vi synes at det her har blitt et veldig fint prosjekt. Og hvis dere kjører nedover, så ser dere også det arbeidet som er gjort, at det er veldig ordentlig og fint.
för att skryta lite I samma slängen. Här ser dere ett bilde mot där det nya byggetrinnet ska komma. Dere ser perlene ut I kanalen. Och på enden där så ser dere också ett lite större fundament som är för den brua som kommer över till öya från fastlandet. Här är några bilder från det som allerede är färdigställt. Fina balkonger där man har god kontakt med kanalen som ligger utanför. Fine vinduesflater. Og veldig sånn hyggelige rom som også praktisk med tanke på møblering. Og det har vi selvfølgelig fortsatt med I det neste byggetrinnet. Da, Marius, tenkte jeg at du kunne få lov å fortelle litt mer. Vær så god. Takk. Hei, jeg heter da Marius Rennan, jobber som salgsleder på Grilstad Marina. Jeg skal fortelle dere litt, som Aurora sa, om det salgstrinnet vi kommer med nå. Litt hvilken type leiligheter, og ikke minst hvilken bygg det og litt om kvalitetene som blir levert I prosjektet. Jeg skal avslutningsvis fortelle dere litt om den måten dere kan eventuelt kjøpe på, og hvordan forkjøpsrettsrunden som vi nå fungerer. Salgstrinn 1 består jo av da to bygg, totalt 50 leiligheter, og det da Bryggetunet 2 og Bryggevilla 4 som med nå da i salgstrinnet. Som dere kan se her så ligger jo hele byggetrinn 2 består av Bryggevilla 4-6, som dere kan se blir markert ut her, og Bryggetunet 2 og 3 samt det offentlige fellesarealet som Aurora snakket om, som vi skal ferdigstille I den forbindelse. Vi har jo I prosjektet lagt inn ekstra kvaliteter som I forhold til den standardleveransen. Du får blant annet vannbåren gulvvarme, så du slipper radiatorer som står og tar plass på vegger og gjerne der du skal ha seksjonen din. Der har vi også en enstavs hvitlasert eikeparkett. Du får et grepsløst kjøkken fra JKE med Siemens hvitevarer. Flislagte bad, men også selvfølgelig muligheter for å gjøre endringer hvis man skal ønske det. Gjerne så vil man jo ha noen personlige tilpasninger. Som for eksempel på det bildet dere kan se her, så har vi lagt inn en illustrasjon av at det mulig å velge andre kjøkkenfronter eller andre farger på veggene, for eksempel. Der vil dere da få et I etterkant av et kjøp, møte med vår tilvalgsansvarlige, for å da se på de personlige tilpasningene. Da tenkte jeg skulle fortelle litt om de ulike måtene vi bygde opp salgsoppgaven på. For kanskje noen har allerede begynt å kikke på det, men vi starter med å vise hele leilighetsplanet I bygget, slik at dere får sett hvor de ulike leilighetene ligger, som dere ser her, og hvor på øya det bygget ligger. Videre fremover så tar vi frem da leilighetene hver enkelt leilighet I sin helhet. Så her får dere da sett hvor soverommene ligger for til kvartinger, stue-kjøkkenarealet og innholdet rett og slett I leiligheten. Betegnelsene da gjerne forklart på siden av plantegninga, slik at dere skal forstå hva de ulike tingene er. Da tenkte jeg at jeg skulle fortelle dere litt om Bryggevilla 4. Det ligger jo da ute I kanalen, og nærmest byggetrinn 1 som vi ferdigstiller nå. Det består av 15 hjørneleiligheter, og alt fra toroms på 40 kvadrat til den største femromsleiligheten på 152 kvadrat. De ligger som sagt ut I kanalen, så de bygd delvis på stylta. Og av den grunn så det da sånn at her må du ut et lite øyeblikk for å inn og ned I parkeringskjelleren. Leilighetene da alle sammen hjørneleiligheter. Og fra da her tenkte jeg skal vise dere en toromsleilighet. Det da med ett soverom. Et stort stue-kjøkkenareal. Den her 52 kvadrat og ligger I en andre etasje. Og som dere ser, en romslig balkong I tillegg. Den koster 3,590. Leilighet O202 det en da ganske tilsvarende leilighet,
bare at det den har et ekstra soverom. Den da 62 kvadrat, ligger i andre etasjen. Og som dere ser her, så har du det også det store, fine stue-kjøkkenarealet og soverommene adskilt i leiligheten. Nå kommer vi til en første etasje. Og første etasjen i Bryggevillaen har såkalt eksklusiv bruksrett på den serviceplattformen som dere ser her. Den går da langs med lengden og bredden på leiligheten og kan brukes som en utvidelse av terrassen. Den kan da ikke permanent møbleres i og med at det ikke er rekkverk der, men du kan gjerne ta med deg solstolen ned og legge deg på finværsdagen. Den ligger da litt lavere inn balkongen, så det ville etableres en stige for å komme seg ned på. Denne leiligheten er jo i utgangspunktet en treromsleilighet, da med to soverom, men som dere kan se av stiplinga, så kan det etableres et tredje soverom i tilvalgsfasen, dersom det skal være ønskelig. Her kan dere se at på boden så er det tegnet inn kvadratiske ruter. Det er et symbol for flis, som sier da at vi etablerer sluk, slik at du kan ha vaskemaskinen din innpå der, om ikke du vil ha den på badet. Leiligheten her er da 8190. Den største leiligheten i Bryggevilla 4, O401, den ligger da på toppen, over halve bygget, og er på 151 kvadrat. Det er en veldig stor leilighet, med da i utgangspunktet tre soverom. Her kan du etablere et fjerde, om det skal være ønskelig. De tegner inn her, men det er mulig. Denne leiligheten, som dere ser, har jo et stort stue-kjøkkenareal på overkant av 60 kvadrat. I tillegg til en ekstra TV-stue i forbindelse med hovedsoverommet. Her kan dere se at du har jo to fullverdige bad i tillegg til et gjestetoalett. Så her skal du få det du måtte ønske. Leiligheten her koster da 15,490. Og ligger som sagt i toppetasje. Da går vi over på Bryggetunnel 2. Det er da det bygget som ligger i bakkant. Det ble litt sånn tilbake her nå, men bare for å være sikre på hvor dere er hen, det er det bygget her. Bygget består av 35 leiligheter, og der også er alt fra en toroms til en femromsleilighet. Majoriteten av leilighetene ligger mellom 70-80 kvadrat, med to soverom. Og alle treromsleilighetene er da gjennomgående, og det vil da si at du har lys på to sider i oppholdsarealet ditt. Altså på stue-kjøkkenarealet. Alle har da en balkong i syd, og samtidig en balkong i nord på motsatt side. Og det bygget her har da direkte adkomst til parkeringskjelleren, så her er det heis rett ned. Her kan dere se et eksempel på en toromsleilighet på 49 kvadrat. Den her ligger da i andre etasje og koster 3,390. Her kan dere se veldig gode møbleringsmuligheter og i tillegg god plass til å sette seg opp garderobe. Det vil man gjerne ha litt oppbevaringsmulighet hvis man ikke har det ekstra soverommet. Toromsleilighetene i Bryggetunnel 2 har gjerne en balkong på over 15 kvadrat, så det har veldig gode uteplasser. Her ser dere en typisk treromsleilighet som vi har i bygget, på 79 kvadrat. Dette eksempelet er L303, den ligger i tredje etasjen, til 5,490. Som dere ser så ligger det kvadratiske ruter inn i det vi kaller for bod. Det vil da si at her er det tilrettelagt for vaskemaskin. Så her blir det flis på gulvet og sluk, så man, hvis man ikke ønsker å ha det på badet, kan ha vaskemaskiner på boden. Her ser dere det gjennomlyset også, med det at du har balkong på begge sidene av stue-kjøkkenarealet. Går vi opp til neste størrelse, så er vi på 111 kvadrat. Det er en stor i utgangspunktet treroms, men som kan bygges faktisk til en femroms, hvis det skal være ønskelig å ha flere soverom.
Det jo da I tilvalgsfasen, som jeg sa litt innledningsvis, I Bryggevilla 4. Denne leiligheten ligger I andre etasjen til 9 millioner 90. Vi har den også I første og tredje etasjen. Her det jo et, her får man jo litt adskilt stue, om man ønsker. Og I tillegg til et hovedsoverom som har et ensuite bad, så har du et fullverdig bad og et fullverdig vaskerom I tillegg. Så jo større areal, jo mer kvaliteter får man til å legge inn. Ja. Den største leiligheten I Bryggetunnet 2, den på 163 kvadrat. Den ligger da I, på et hjørne I sydvest. Ligger på toppen og koster 14,490. Den har jo et fantastisk stue-kjøkkenareal som dere ser. En liten sånn skillevegg på, som for å dele av spisestue og stuedelen. Et stort hovedsoverom med en suite bad. Du har vaskerom, enda et bad og en stor entré. Så her virkelig leiligheten for deg som trenger litt ekstra plass. Her forresten en illustrasjon som viser den stue-kjøkkenløsningen I den leiligheten vi har inne I stad. Den her da speilvendt. På grunn av at den kommer I neste salgstrinn nå. I forbindelse med kjøpet og den forkjøpsrettsrunden, så det sånn at vi krever ingen forskudd ved å kjøpe. Vi ber kun om en finansieringsbekreftelse fra banken deres. Og den da gjerne muntlig til å begynne med, og så sender vi en mail til banken deres for å spørre om alt I orden. I den prosessen fra I dag og til fredagen, så jo forkjøpsrett for dere som står på interessentlista til Grillstad Marina. Der det sånn at hvis det da flere som ønsker å kjøpe samme leilighet, så det da den som har stått på lista lengst som får muligheten til å kjøpe den. Av den grunn så har vi laget en kjøpebekreftelse som jeg skal vise dere litt etterpå, hvor dere kan også prioritere flere leiligheter. Sånn at hvis det hvis ikke dere får første valget deres, så kan det hende at dere har to eller tre andre leiligheter som kan være alternativ å kjøpe. Og da vil dere da få den beste prioriterte leiligheten I henhold til lista. Da. Og som jeg sa, det går frem til fredagen klokka 12, den forkjøpsrettsrunden. Sånn at I mellomtiden så kan dere gjerne bare ringe på meg eller sende meg en mail. Ta et møte med meg hvis dere ønsker å ha enda litt mer informasjon. Og kanskje trenger dere hjelp til å finne leiligheten som vil passe opp best. Her den kjøpebekreftelsen. På venstre side her hvilken leilighet dere ønsker å kjøpe, og eventuelt prioritere flere. Samt at dere må skrive inn navn og personalene deres. På høyre side det for at vi krever å se at det dere som skal kjøpe, så vi må få fremlagt legitimasjon. Her det også da, hvor dere skal skrive inn I forhold til hvilken bank dere har. Da var vi gjennom. Har dere spørsmål, så ikke nøl å ta kontakt med meg. Jeg tar gjerne et møte. Og om ikke, så må dere ha lykke til med å finne leiligheten som måtte passe dere. Og så håper jeg vi snakkes.